Jeg heter Bente Vemmenstad, og her er Mikael Leknes. Vi kommer begge fra Britannia, som ligger i Trondheim. Vi skal da ordne en forrett som består av kveite fra Roan i Fosen. Med den så får dere en ertekrem og hvite asparges. Da begynner vi med fisken. Og alltid når det steker fisk, så liker jeg å begynne med litt olje. Tåler høyere temperatur. Legger vi på den. Krydrer vi med litt salt og pepper. Syr vi på denne siden. Når vi har fått fin bruning på begge siden, liker jeg å tilsette masse smør. Liker jeg å kose med fisken. Og da har vi da blansjerte asparges her, hvite asparges, så vi da kan varme forsiktig i det gode smøret. Og samme som kjøtt, veldig viktig å hvile fisken. Så legger vi den over på papirhåndkle. Samme med aspargesen, så vi får av unødvendig fett. Da skal vi lage en ertepuré til kveita. Det er erter som er kokt i vatten, og så deretter kjørt på blender til en fin puré. Til den så tilsetter vi litt smør for å få litt ekstra god smak. Skal vi ha en kaviarvinagrett, da bruker vi litt lakserogn. Og så bruker vi litt avruga kaviar. Det er fra sild. Så skal vi også kutte opp litt gressløk å ha i. Så tilsetter vi litt olivenolje. Så blander vi dette fint. Så skal vi ha dette rundt kveita. Da skal vi legge opp kveiteforretten. Da begynner vi med ertepuréen. Så kommer den fine, saftige kveita. Sånn. Tar vi en fin hvit asparges. Skal vi ha på kaviarvinagretten rundt. Da skal vi legge på litt fin salat og urtekress på toppen som siste finish. Da har vi kveite fra Roan. Velbekomme, og velkommen til Britannia Hotel.